Da er vi på Hydnefossen. Planlagt er oppgave på 55 kilometer. Tor Bjarne, Frode, Hulken og Jan Richard. Tor Bjarne har vi planer om distans i dag. Vi andre har planer om en trekant ned til Ål, opp mot Gol og tilbake. Jan Richard har satt trekanten på rundt 60, tror jeg. Vi har tatt den litt kortere. Ser ganske bra ut. Tatt startpunktet på vei tilbake opp mot Ål. Det er litt ruskete folk her. Mye vindskjæring. Det er 2200 meter. Skya rett over her, som er midt i kjerna. Ikke helt regn den bobla her. Nydelig, skarp og fin luft. Jan Richard må bort og ta startpunktet sitt. Så det er perfekt. Det er bra start på dagen.